Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. I dag så tenkte jeg å ha en liten sånn hverdagsvlogg for dere, for jeg føler det er så sykt lenge siden, og det er noe jeg har sjeldent her på kanalen egentlig, men noe jeg virkelig, virkelig elsker. Det er noen av mine favorittvideoer, så da tenkte jeg å steppe opp gamet og ha litt flere av dem selv. Akkurat nå så har jeg våkna, dere ser kanskje at jeg ikke er at home, og det er fordi jeg er hos Nora. Klokka den er rolig 10 over 1. Det ble ganske sent i går. Vi hadde en sykt koselig jentekveld med noen veninner. Bare spiste kake og frukt og spilte spill og snakket og hadde det superkoselig. Så det ble ganske så sent, så derfor ble det en sen morgen også. Men nå tenkte vi å komme oss opp og lage frokost. Frokost og frokost, det blir vel en lunsj heller, for å si det sånn. Men Nora er i hvert fall oppe allerede og har satt i gang, så da tenkte jeg også å komme meg opp. Men tenkte bare å, ja, si god morgen til dere og sette i gang dagen og se hva slags morsomme greier vi finner på i dag. Inspo! Så nå, you guys, har vi spist frokost. Vi skal pusse tennene nå, eller du har gått i gang, ser vi. Og vi skal ut på en tur med Hailey, hunden til Nora, som dere har sett. Så, hurra! Ok, så nå er klokka snart 2:30. Herregud, dagen er flytt. Vi har jo bare sovet bort hele dagen. Men nå er vi ut på tur med Hailey. Vi har gått en god runde, og det er så sykt fin vær i dag. Ja, det er så varmt. Jeg skjønner ikke, og jeg går her i ullgenser. Det var jo sjakktrekk. Men vi er i hvert fall ut på tur nå, og er veldig snart tilbake hos Nora. Og da kommer mamma og henter oss. Så egentlig bare vi skal til meg, fikse og ordne oss litt. Og så skal vi på kino og restaurant. And have some fun. Så det blir sykt, sykt koselig. Så vi tenker egentlig bare å ta dere med på dagen. Finnes sikkert på en annen sprell også. Jeg er litt giret på å bade i kveld. Altså, sånn sær, hvor gøy hadde det ikke vært. Det er jo så varmt. Vi hadde blitt blå fra tattet. Ja, det hadde vi. Men det hadde jo vært smooth også, da. Ta et litt kveldsbad. Vær litt yellow. Var du med? Så vi får egentlig bare se hva som skjer. It's gonna be a great day. One eternity later. Hei allihopa! Da er det 15 år senere, holdt jeg på å si. Det er veldig, veldig mange timer. Altså, sjekk det bakgrunnsrotet her. Inspo life, you guys. Inspo life. Vel, det er i hvert fall veldig mange timer senere. Hvor mye er klokka, Nora? 6:30. 6:30. Klokka 6:30, og sist vi vlogget var vel rundt i 2:30-tiden. Upps! Men vi har i hvert fall egentlig kun bare dusjet, fikset oss, vi har spist litt hjemmelaget pizza med familien, og kommet til meg, som dere helt sikkert ser. Nå tenker vi veldig, veldig snart å reise ut, fordi vi skal som sagt på kino. Vi skal se en film som heter Stalker, og i den forbindelse, så tenkte jeg å ha en liten storytime her på kanalen. Fordi til dere som fikk med dere Q&A-en jeg hadde for ikke så veldig lenge siden, så kom jeg inn på temaet Stalkers. Fordi jeg hadde en litt syk opplevelse her for ikke så veldig lenge siden. Det er vel, ja, kanskje 2 måneder siden. Hvor jeg da, ja, følte litt på det kanskje, jeg vet ikke hva man skal si, crazy fan experience, eller stalker-episode, jeg vet ikke. Men ekkel var det i hvert fall, så derfor tenkte jeg kanskje å dele historien med dere i dag, siden det passer jo perf, siden vi skal reise og se Stalker på kino nå. Så kjør da, storytime. Så let's go! Så jeg har da min stalker storytime ready for you guys. Personlig, noe av det ekleste jeg har erfart. Jeg har alltid bare sykt koselige opplevelser med dere følgerne mine. Bilder, snakke med dere, kose dere og hele bakka. Men denne historien er ganske så twisted. Så dette skjedde som sagt for rundt 2 måneder siden, tror jeg. Det var en lørdag, strålende fin dag, og jeg skulle inn til Oslo. Som dere vet, for å komme seg inn til Oslo, må man enten kjøre rundt fra Nesodd til Oslo, eller ta båt. Og jeg tar jo som oftest båt.
Så jeg sto da på brygga, ante fred og ingen fare, og legger merke til en jente som kanskje er sånn, jeg vet ikke, rundt 15-16-ish, som stirrer noe helt sjukt på meg. Men jeg var bare sånn, ok, og tenkte egentlig ikke så veldig mye mer over det, før båten kommer, og jeg skal inn på båten, og hun tar tak i meg, og sier bare sånn, hei du, går denne båten til Oslo? Og jeg bare sånn, ja, ja, den går rett til Aker Brygge, liksom. Så bare sånn, ja, er du helt sikker på at den går til Oslo? Og jeg bare, ja, den går helt til Oslo, hun bare, ja, du er helt sikker, jeg bare, ja, jeg er helt sikker, den går rett til Aker Brygge, null stress. Og så bare sånn, ok, tusen takk, og jeg bare, ja, ha en fin dag, ha det. Og tenkte ikke noe mer over det. Og så går jeg inn, skal sette meg på båten, så setter jeg meg ned, og denne jenta setter seg da rett bak meg, og jeg bare, tilfeldig, tenkte jeg. Og så setter jeg meg ned, sitter på båten, hører på musikk og koser meg og nyter båtturen. Og legger vel litt merke til at hun jenta bak er litt sånn. Jeg ser liksom i sidesynet i vinduet at hun liksom sitter og liksom er sånn på meg. Men jeg tenkte fremdeles ikke så veldig mye mer over det. Så bestemmer jeg meg for å reise meg opp litt før båten er i land, fordi at jeg hadde litt dårlig tid, så jeg ville liksom bare slippe å liksom brøyte meg frem blant alle menneskene. Så jeg reiste meg opp kanskje sånn 10 minutter før båten var inne. Og da legger jeg merke til at hun, jenta, bak meg bare spretter opp med en gang jeg reiser meg opp. Og jeg bare, ok, jenta mi i båten er ikke inne, det går fint. Men hun reiser seg opp med en gang, går etter meg, følger etter meg, og steller seg da rett ved siden av meg, og jeg fikk en eller annen sånn, litt sånn dårlig vibe. Jeg vet ikke hva det var, så jeg bestemmer meg. Jeg har fortsatt øreproppen i ørene og later som jeg hører på musikk, men egentlig har jeg satt på pause for å høre hva de alle dager er som skjer, og hva den jenta snakker om, for hun tar opp mobilen. Jeg vet ikke om hun faktisk snakket med noen, men det var ganske tydelig hva den samtalen handlet om, for å si det sånn. For da står hun rett ved siden av meg og begynner å snakke om meg. Vi snakker, altså det var ikke bare sånn litt heller, det var liksom alt om meg. Det var, hun sier da i telefon til enten ingen eller den hun snakket med, sånn, ja, nå er jeg på vei da fra Nesodden, og jeg er på vei til Oslo igjen, og den eneste grunnen til at jeg dro til Nesodden, det var for å finne hun YouTuberen, det var for å finne meg, Victoria Skau. Og hun sa bare, ja, det var målet for dagen. Jeg skulle finne hun. Jeg skulle ikke reise fra Nesodden før jeg fant henne. Ja, det er hun 24-timers YouTuberen som lager 24-timers videoer, og du forklarlige skumle videoer, og hun hater smør, hun elsker sushi. Og hun sto bare der og ramset opp alt med meg, mens jeg sto ved siden av hun, så beskrev hun utseendet mitt. Det ble liksom sykt ekkelt til slutt, for det var liksom ting jeg nesten har glemt om meg selv, dro hun opp om meg, og sa liksom at det var den eneste grunnen til at jeg dro til Nesodden i dag for å finne hun. Og jeg bare står der, har smålig panikk, og bare, fucking help me. Og jeg turte ikke å si noe. Jeg skulle ønske jeg sa noe i dag, bare sånn, ei, det hadde vært så mye hyggeligere om du faktisk bare sa du følte med på kanalen min, enn å stå åpenlyst høyt foran alle og si, målet var å finne henne, jeg skulle ikke dra fra Nesodden før jeg fant hun, og hun liksom, hva enn det er, hun elsker sjokolade, hun synger, hun lager de og de videoene, siste videoene, altså, det ble liksom helt sykt. Jeg digger når folk liksom, når følgere kan ting om meg, men det å liksom stå der og snakke om meg i hver minste lille detalj, og det var så åpenbart at hun ville jeg skulle høre det. Det gjorde meg bare helt sykt redd og helt sykt satt ut, og jeg bare ville løpe vekk derfra. Så hun fortsetter i en evighet. Som sagt, jeg reiste meg opp 10 minutter før båten var inne, så hun hadde liksom noen gode minutter på å stå der og snakke om meg på. Og jeg ble bare mer og mer og mer freaka ut, og var jo dritredd for at hun skulle følge etter meg. Og herregud, det her er jo en 15-16 år gammel jente, så det var ikke farlig liksom, men det ble helt sykt til slutt. Så båten legger i land, jeg later fortsatt som jeg står og hører på musikk i øret, og bestemmer meg for å liksom stoppe opp litt, og bare stå der og late som jeg fiklet med et eller annet, når båten la til, så ikke vi gikk ved siden av hverandre ut. Og det som skjer da er at hun må liksom gå, for vi stod ved siden av hverandre, så jeg stoppet jo opp folka som stod bak meg, så hun måtte til slutt gå. Da regnet hun sikkert med at jeg skulle gå rett frem, oppover mot rådhuset og Karl Johan og sånne ting, men jeg bare tok en brå tørn andre vei, og spurta bort tilbake brygget, for at hun ikke skulle se meg, for jeg var sånn, å nei, tenk om hun følger etter meg, tenk om hun sitter i en busk og liksom bare nysjer på hva jeg gjør. Jeg ble bare helt sånn satt ut, og jeg la merke til at når jeg nevnte denne stalker-historien i Q&A-en min, så la jeg merke til at jeg fikk en kommentar i kommentarfeltet fra en jente som sa sånn, ja, men jeg ville bare hilse på deg, eller et eller annet sånn her. Jeg vet ikke om det var hun, eller en som lata som hun var hun,
Men om det i hvert fall var deg, så vil jeg bare si at neste gang du ser meg, vær så snill, bare kom bort, snakk med meg, jeg biter ikke. Og vi hadde jo allerede snakket, liksom. Hun hadde jo allerede spurt meg om båten gikk til Oslo. That was kind of weird. Og nei, det hadde bare vært så sykt mye bedre opplevelse om hun bare hadde sittet og kommet bort og snakket, fordi jeg har opplevd så mange ganger at følgere kommer bort, også når jeg er på Nesoddbåten, og bare setter seg ned og skravler, og jeg synes det bare er så sykt hyggelig, fremfor å ha en sånn syk stalker-historie hvor du skal stå og snakke om meg og vil at jeg skal høre det for at jeg skal begynne å snakke. Jeg vet ikke hva målet var, men creepy var det i hvert fall, og jeg håper ikke jeg opplever noen sånne stalker-historier igjen, eller at noen plutselig kommer på døra mi, eller altså, det er min største frykt. Men da har dere i hvert fall fått høre min lille stalker-episode. Verre var det ikke, takk gode Gud for det. Der våkna du opp fra dvala di. Og så vil jeg bare si at til alle dere andre som noen gang ser meg ut i offentligheten, eller som liksom bare kjenner meg igjen, eller hva enn det skulle være, så er det så sykt hyggelig om dere faktisk kommer bort, fordi man legger veldig merke til om folk tar snikbilder, eller snikfilmer, eller følger etter, noe som har skjedd veldig, veldig, veldig mange ganger nå. Og jeg blir bare sånn, men herregud, jeg er jo ikke farlig, kom bort, gi meg en klem og snakk med meg i stedet for. Det er jo så mye hyggeligere for begge parter. Så, ikke sant, Nora? Ja. Ja, det er vi enige om. Så, don't be afraid, come and give me a hug, and we can take many pictures and be good friends. We're in the car, guys. Det kan jeg vise da. Jeg måtte jo skifte, for Nora synes jeg lukter dritt. Men vi har jo svettproblemer i look, så det er jo ikke så veldig rart at vi svetter som griser. Så derfor ble det litt av outfit change. Det var nesten finere. Det var finere, enig. Det er da en ny topp fra Nelly, faktisk. En sånn cheetah, leopard. Jeg vet ikke hva det er. Jeg synes cheetah, men det er sikkert ikke. Cheetah! Etter annet hvertfall er jo hekta på det mønstret. Og så har jeg en hvit sånn Ola-jakke-ting fra Nelly. Øredobber fra Big Book eller noe. Og Nora, hva er ditt outfit of the day? Jeg vet ikke. En genser som er litt sånn corny. Smud er den. Den er smud. Den er ganske smud. Ja, enig. Og så er jeg på vokseprodukter den. Oi. Ei, ei, ei! Oh my god. Faen, så fresh! Fikk du strøkk? Nesten kne ut av ledd og jepp. Nei, så nå er vi i hvert fall i bilen, og vi skal spise, og vi skal sushi, and we're gonna ha det, ma! Nå gikk hele femmen forbi. Og vi skal... It's so hot in here. Og så skal vi da på kino. Vi tenkte å ha en liten mukbang for dere. Skal vi da bare roadtrip litt rundt and have some fun? Fucking fun. Fucking fun, you guys! Så... Kjør da, Nora! Du var at Norrbotten dør! Nomali, drikk Novakali! We're here, you guys! Ok, vi er fremme i Ski. Det er her vi skal ete litt av sushi. Sushi, fy faen, svensken på G, ass. Og så skal vi kjøpe kinobilletter. Etter en fet roadtrip, nesten mistet stemmen, sunget for harde livet, and we love life. Får være litt sånn innspå da, Nora. Nå går vi. This is real vlog style. We're gonna eat some sushi. Check nessa, highlight is popping. Is mine?
No. Nå er vi på sushi-søstrene. Please sponsor meg. Jeg lever på sushi. So the fucking film was cancelled. It was cancelled. Så da ble det ikke noe stalker i dag, og vi prøvde, eller vi søkte opp en annen som heter Ma, som også skulle gjøre sånn skrekkfilm-ish. Well, that was fucking cancelled as well. Så da ble det Aladdin. Aladdin, motherfucka. Aladdin, motherfucka. Livet skjedde da. Livet skjedde, men igjen, vi lever jo for at alt skjer for en grunn, eller hva? Ja. Da var det en grunn til at vi skulle se Aladdin i dag. A whole new world. Det tror jeg blir nice. Gleder oss. Jeg har ikke sett originalen igjen, så... Nei. Nei, det har ikke jeg heller, faktisk. Eller da, for det er lenge siden, hvertfall. Ja. Jeg husker ikke en dritt. Inte jeg heller. Vi har da vært og kjøpt billetter nå på kinoen, og nå skal vi tilbake igjen til sushien. Ha litt av mukbang, så er vi klare for movie night! Ok, welcome to mukbang! Ok, vi har fått maten vår. We're happy. Du kan jo, vi må jo ha litt sånn show-off. Hva er det? Ok, so I got this rolls. Rolls, some spring rolls. Med litt sursøtt saus. So I have this one, some turumaki and nigiri. Yeah. And I have this one. Det ser ut som jeg er middag for fire her. Hvor jeg har da for en gang kjøpt meg kyllingmaki. Hva skjedde der? Californiamaki med crab stick og noen få nigiri laksebiter. Og så har vi jo selvfølgelig da kjøpt oss Pepsi. Pepsi Max. Pepsi Power. Pepsi Power. Every hour. Pepsi Power every hour. Så skål. Jeg er tørst, men ok. Å, herregud, vi er så rar i dag. Hva er det vi har fått til oss? Skål! Cheers! Ja, det ble ikke så jækla bra setup i dag. Vi kan ikke skryte på oss det, men det får bare gå. Det er mukbang i bilen, så det er lov. Got some good old sushi. Har noe spennende å fortelle oss, Nora? Nora, beskriv deg selv med tre ord. Morsom, kul og fet. Kjør da. Ok. Beskriv deg selv med tre år, Victoria. Jeg er awesome! Ok, Nora, vi kan jo fortelle da. Det er jo litt gøy. Vi kan fortelle hvordan vi møttes. Vi møttes... Hvor gamle var vi? 13. 13. Jeg var ganske populær. Victoria var ganske ikke populær. Så tok jeg Victoria inn i varmen og sa jenta mi, jeg synes simpel, så jeg tenker at du skal få lov til å være min venn. Det verste er sånn alle kommer til å tro på det nå. Nei, over to serious business. Vi møttes. Jeg og Nora gikk på forskjellige barneskoler. Hun gikk på Berger, jeg gikk på Bjørnemyr. Vi hadde ikke mye kontakt skolen imellom, og da på den tiden var det ikke liksom så mye sosiale medier, så ingen visste hvem hverandre var. Før vi liksom begynte å få litt Facebook og begynte å, ei, ei. Og jeg gikk på håndball. Var det med saken å gjøre? Det har jo masse med saken å gjøre. Det har alt med saken å gjøre. Jeg gikk på håndball sammen med en fra Berger skole, altså Nora sin skole. Jeg bare meddeler at jeg suger og spiser med pinner, så Nora kommer til å ikke mobbe bare. Orker i dag. Ok, så jeg gikk på håndball sammen med en fra Nora sin skole. Vi ble gode venner, dere var gode venner, og vi bare ei, la oss bare møtes litt folk og henge en dag liksom. Det var sånn rett før sommeren, vi skulle slutte i 7. klasse. Fett å bli kjent med litt folk vi kom til å begynne på ungdomsskole med. Så det endte med da at vi alle dro til vår felles venninne, som heter Frida. Og da var det jeg, og så var det vel, hvor mange andre? Ja, hva faen flere var det? Jeg husker på deg, Frida. Det var meg, Frida, deg og Jenny. Ok. Ja, eller noe. Vi to sa egentlig ikke en dritt til hverandre den dagen. Vi snakket ikke et ord, tror jeg. Så gikk vi vel rett til å skype. Skype. Altså, vi skype og skype og skype. Ja. All day, every day. Og så bare, hei, la oss møtes oss to igjen og bare gjøre noe gøy. Så vi bestemte oss for å dra på Tusenfryd. Det var en biltur, det er det kleineste. Pappa kjørte meg og Nora, og jeg og Nora, vi sa ikke ett ord. Jævla ord til hverandre, hele milturen. Ikke ett ord! Og det var så pinlig, og pappa bare, ja, dere skal ikke prate sammen, eller? Og da hadde vi liksom skypet hver dag, Nora, så hvorfor det var så kleint, det skjønner jeg ikke. For når vi gikk ut av bilen, så bare, da gikk skravla. Det var egentlig sånn vi møttes og ble kjent og begynte å henge, og etter det så var vi liksom uanskyldige, det var liksom... Ja, da bodde vi for hverandre, jo. For vi begynte jo som sagt på samme ungdomsskole etter sommeren, og da var det liksom... Herregud. Best fine friends! Best fine friends forever! Det var litt av storytan om hvordan vi møttes og ble kjent. Noe annet gøy da. Om det er noe dere har lyst til at jeg og Nora skal gjøre på kanalen. Du har jo vært med i et par videoer nå. Men sånn, om det er noe crazy dere vil se fra oss. We're in. Sangvideo kanskje? We're down, sangvideo kanskje. Nora, korist, og jeg...
For ikke danser. Klarer dere dette? Da dere devil's child. Og det vi. Nå skal vi gå oss videre med sushien vår. Så skal... Oi, skål! Ups. Bye, sushi! Ok. Bye! Ha det! Oi, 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 oi! That was hardcore! Det er sånn det skal gjøre, ass. Så da vi spiser sushi, vi holder på å sprekke, vi er så mettet at innvollene våre ser på meg. Vi orker ikke. Nå har vi spist sushi, vi er så mettet at vi er about to die. About to drop. Nice prep. Altså, du, jeg tror det var noe i den sushien, ass. Nå er vi ikke lenger normale. Altså, I can't even. I can't even. Handle myself, folk, ja. Hæ? I can't even handle myself. No, fuck no. So, we're ready for cinema. Ja. Cinema. Skal vi se Løvenes konge, eller? Ja, den ikke huset, da. Er det ikke? Åja, faen nedtur. Du, skal jeg fortelle deg en story time? Du har truna ned her? Nei. Man skulle trodde det. Men det var en dame her som så ut som kastet seg selv ned trappa. Så knakket hun livbeinet. Det var sikkert deg. Det var sikkert deg. Hæ? Så nå er klokka, jeg vet ikke, nærmere 11. Og det er fortsatt lyst! Det er så sykt deilig, det er score, ass. Og vi tenkte bare å kjøre hjem nå. Jeg skal vel kjøre hjem deg. Så blir jeg lonely. I'm so lonely. Men herregud, og jeg må også si det. Jeg begynner nesten å grine bare å tenke på det. Jeg møtte nettopp verdens søteste jente. Som var... Så jævlig skjønn. Altså, herregud. Hun så på Aladdin-filmen hun også. Hun kom bort, og hun var seriøst så tvers gjennom nydelig. Og vi snakket, og vi tok bildet, og det var så koselig. Det er sånn, om du ser på, vit at du er verdens nydeligste menneske. I have no words. Det synes du og Nora. Vi smelta hjertet vårt. Så, all love to you. Så nå skal vi ha på musikk. Vi er Aladdin, eller? Aladdin, motherfucker. And home new world. Welcome to the Aladdin. Welcome to this cover of a home new world. I can show you the world. Jeg kan ikke sange på skjermen. Shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? Okay. Hello everyone. Nora, take over. I'm going to show you guys an exclusive thing you have never seen before. Oh. So Victoria has a very bad taste of music sometimes, and she has a playlist that's called Road Trip with Victor. I want to show you one of the songs, or some of the songs that she has. There's a lot of shitty songs here. No. I will try to find the ones that are the most shitty. So we start with this one. This is the whistle song from DJ Alligator. Oh my god! Blow my whistle, baby. Let's sing it! Okay, so there you had one of the songs. The exclusive shittiest song. This is also a song from DJ Alligator. And it's called Lollipop. that's two of the most shitty songs. And what's the top three? I have no fucking idea. I can't find it. I can't find the shittiest song. No, because people might think it's a good song, but yes. Yes, this is everyone. Victoria thinks this song... It's really good. This is Victoria's favorite song, you guys. So, yes. Let's have a look at it. Let's have a look at it. Наши лайвовые матрасы, наши плееры, хардбасы, СПБ. Знаете, все наркотикал, пацаны наркотикас. Если бы не знал, наркотик не класс. Наркотикал. How you doing? How you doing, mate? Can I get your number? Can I get your number? Okay, Can I get your number? Det tok det ikke. Jeg kan legge det der klippet.
Hi there. What's your name? Can I get your number? Ok, så nå bestemte jeg at vi skulle stoppe på Nesse for å se The Sunset. Nora bare, det ikke noe solnedgang her, og jeg kan godt si meg enig. It's so beautiful. Så da tenkte vi at Victoria skulle ha en litt av danseopptreden for dere. Blow my whistle, baby. Hello, Swarney. You're so beautiful. What do we call him? Victoria? And call him. Where are you? I can't see you. Det er kaldt, jeg fryser. Du er så stygg. Altså, this is the real side of Victoria Scout. Jeg gir opp for meg selv. Jeg gir opp. Oh, you're such a babe. Thank you. Skal vi ta inspo-bildet sånn? Hei, allihopa! Nå skal jeg dra hjem. Nå skal Nora dra. Nå er vi hjemme hos Nora. Akkurat kommet hit. Jeg skal kjøre hemmet. Og vi tenkte egentlig bare å avslutte dagens video her, fordi jeg kommer til å... Pass ut når jeg kommer hjem. Nei, jeg vet, jeg kommer til å ligge våken til 4. Men det er liksom ikke så mye mer innholdsrikt som skjer. Så derfor tenkte vi å si shalabais. Og håper dere synes det har vært en morsom lettest video. Henge med på vår crazy ass dag. Gi gjerne dagens video en tommel opp. Legg inn en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Og så gleder jeg meg til vi ses veldig, veldig snart igjen i min neste video. Bye! Hei!